I denne videoen skal vi se litt på sannsynlighet. Sannsynlighet forteller om noe om hvor sikkert eller usikkert det er for at noe skal skje. Vi kan tenke oss at vi har en skala fra 0, der det er helt sikkert at det ikke skjer, og 1, der det er helt sikkert at det skjer. Altså, hvis vi er helt sikre på at en hendelse skal skje, så sier vi at sannsynligheten er hel. Altså, vi er helt sikre, altså 100%. Hvis vi er helt sikre på at det ikke skal skje, så er det 0%. Så vi kan skrive det som prosent, vi kan skrive det som brøk, for eksempel midt på her. Hvis det er like stor sjanse for at det kan skje som det ikke skjer, så er det kanskje 50% sjanse. Eller vi kan si at det er en halv. Det kan vi skrive som desimaltall. Alt dette her er det vi kaller 50-50 sjans, altså 50% sjanse, en halv. Sannsynligheten er en halv. Sannsynligheten er 0,5. Så hvis jo nærmere 1 du kommer, jo nærmere opp her du kommer, jo sikrere blir det du på at det skal skje. Og hvis du er mer usikker, så går du nærmere 0. Du kan aldri gå under 0, og du kan aldri gå over 1. Så sannsynlighet, vi forteller om sannsynlighet når vi bruker vi tall mellom 0 og 1. Aldri minus, og aldri mer enn 1. Vi snakker om sannsynlighet ganske ofte til daglig. For eksempel hvis vi sier at hvis jeg er der om 15 minutter hvis været ikke er for dårlig. Altså, da er det stor sjanse for at det kommer, høres det ut som. Men det er ikke helt sikkert, for det kan være at været er dårlig. Det ser ut til å bli godt fiskevær. Sier også noe om sjansene for at været blir, at vi kan dra på fisketur. Og for eksempel, det er for glatt for å kjøre bil i dag. Det sier noe om risikoen for at noe kan skje, at risikoen for at det er så glatt at du kan kjøre av veien, for eksempel med bilen, den er så stor at du kjører ikke. Og da er sannsynligheten stor. Det er ganske sikkert at det er farlig å kjøre. Eller husk regntøy. Det sier man gjerne når man ser ut, og så ser man at sjansene for at det skal regne i dag er ganske stor. La oss se på kortstokkene våre. Kortstokken. I en kortstokk så er det 52 kort. 52 kort. Det er halvparten av kortene er rød, og halvparten er svarte. Det er altså 26 der, og 26 der. Sjansene for å trekke, når du trekker et kort ut av en kortstokk, sjansene for å trekke et rødt kort er altså 50%. Eller hvis du skal skrive det som brøk, 50 hundredeler, 50 av 100 er sjansen. Eller du kan selvfølgelig si en annen brøk, 1 av 2 er sjansen. Eller du kan skrive det som desimaltall, 0,5. Alt dette sier noe om hvor stor sjansen for å trekke et rødt kort er, hvis du trekker ett kort fra en kortstokk. Samme kortstokken. Det finnes jo 13 ruter, 13 hjerter, 13 spar og 13 kløver i en kortstokk. Det er like mange av hver, og sjansen for å trekke en ruter, den er da 1 av 4. Eller som en annen brøk, 25 av 100. Eller som prosent, 25% sjanse for at du trekker en ruter.
eller hvis du skal ha det som desimaltall, 0,25. Og det tilsvarende her, 0,25 sjans der, 0,25 sjans der på kløver, og 0,25 sjans for hjerter. Når du ser til sammen, så blir dette her, disse fire her til sammen, blir en hel. Så det er flere måter å snakke om sannsynlighet på. Vi kan bruke desimaltall, vi kan bruke brøk, og vi kan bruke prosent. Og alt handler om hvor nærmt det er usikkert, eller hvor nærmt det er sikkert. Alt er mellom 0 og 1. Så husker disse tingene her, så klarer du deg bra i emnet sannsynlighet. Lykke til!